Sikre. Ja. Ta den først. Jeg skal slippe den bort til noen andre. Hvis du føler at han er ferdig Du vil gjerne bort der. Spist den nå. Nei, den er det nå. Ja. Jeg måtte bare... Ja. Fint, det der. Ja, nå har jeg den fast. Sånn er det. Sånn er det. Det er ok, nå. Da må du pakke det der inn. Ja. Jeg er ferdig med den. Ja. Bra! Du finner den ikke, ja? Ja, ja. Kjempe på. Søker veldig fint overalt. Ja, gjør det. Nå vil du overraske over det. Eller skulle du ha veldig fint? Ja, bra! Så pakker vi en lekt inn. Riktig. Hæ? Så pakker vi en lekt inn, så nå ligger den der. Ja. Du er klar for. Du begynte på siden der, bare. Veldig. Nei, Hun kjenner garantert noe lukt. det tror jeg. Er det det han? Ja! Bra! Kjempebelønning. Ja. Jeg venter og venter ut litt, eller går det bra da? Ja, men du ser jo allerede nå at han står mye lengre Ja. enn det han gjorde i begynnelsen. Men husk på en liten ting. Belønningen før. Nei. Hva skal komme først? Den verbale belønningen eller den skikkelig godbiten? Bra først. Nei. Nei. God bit først. Ja.